Ja, hei, Anni Len og alle dere andre som befinner dere på gruppen til Ann-Helen Klevstadberget. Hun har en egen gruppe på Facebook som kalles for Stopp overgrep mot familien Klevstadberget. Og det er en veldig alvorlig sak som handler om tre barn som er tatt bort på grunn av barnevernets ukloke og vettesløse handlinger. Den eldste sønnen til Anne Len tok livet av seg på grunn av barnevernet. Anne Len ble sittende igjen med to barn og har ikke fått noe backup eller støtte i ettertid. Det hun har hatt, det er jo da barnevernet som har vært på døren og fant det da for godt å fjerne de to andre barna hennes. Ta denne sønnen hennes, Marius, med makt og ved hjelp av politiet. Og på gruppen kan dere også lese om vold som denne Marius, sønnen hennes, ble utsatt for. For det er nemlig voldsovergrep det hele handler om. Politiet var jo innblandet her. Og han ble tatt med makt og på en kynisk måte av politiet. Han prøvde å rømme og lempet da inn på et rom på denne institusjonen der de låste døren for ham. Så han ble da skjermet fra omverdenen med makt. Og det er jo sånne ting man gjør på psykiatrisk avdeling. Mot voksne folk eller folk som er litt eldre, men man gjør altså ikke det mot barn. Dette er et barn på 13 år, og jeg ser på denne saken som noe av det mest rystende jeg har vært vitne til etter dags dato. Jeg har opplevd mange rystende tilfeller her i foreningen Hult, men denne saken, det er noe av det verste, altså. Og det er helt klinkende klart her at det som skjedde med den eldste sønnen da, som ble sviktet av barnevernsledelsen på en privat institusjon her i landet, det kaller jeg for kriminelt. Det er straffbart. Altså, den ledelsen der burde jo bli ikke bare anmeldt, men også satt i fengsel. Å få en klekkelig bot og straff for rett og slett deres forsømmelse. Jeg regner med, nå har visst Ann-Helen en god advokat der, så jeg regner jo med at hun vinner gjennom denne saken her. Men det er jo ikke sikkert Ann-Helen vinner saken når det gjelder sin sønn Marius nå, som er utsatt for psykisk og fysisk store påkjenninger der han befinner seg. Det hjelpeapparatet her burde ha gjort, det var jo å gå inn og tilby Ann-Helen og Marius sorghjelp i lang tid, og sørge for at de mor og sønn blir ført enda mer i sammen her. For dette har jo vært en ekstra stor påkjenning for denne gutten da, å miste sin bror. Det vil si at det er jo traumatisk opplevelse å miste broren sin, at han plutselig tar livet av seg, og ekstra stor påkjenning ved at Marius vet at broren ikke døde på en naturlig måte, men at han tok sitt eget liv. Det er jo noe som sitter dypt igjen i minnet til denne gutten, selvsagt. Og nå vet vi at barnevernets ansatte ikke er dyktig nok med hensyn til å være med og bearbeide traumer, og følge disse barn og ungdom opp. Og jeg har jo mange beviser på det her i Hulk. For de kom jo til meg, og mange av dem er stoffmisbrukere, rusmisbrukere. Og så har vi disse enslige foreldrene som har vært i både fosterhjem og fosterfamilier etterpå. Nei, fosterhjem og barnevernsinstitusjoner. De har vært kasteballer mellom disse institusjonene og fosterfamiliene. Men har allikevel klart seg. På en eller annen måte så har de klart seg, og så skal de da stifte familie selv, og så blir det forfulgt av barnevernet, som igjen begynner å trakassere. Det er ikke nok at de
trakasserer, sånn som de har gjort med Marius, mishandler barna ved å bare putte dem her og putte dem der, og her skal du rette deg etter våre prinsipper og våre regler, og følge dem opp på den måten der, uten noe kjærlighet og ordentlig omsorg, men at de også fortsetter å trakassere dem og mishandle dem etter at de kommer ut fra disse institusjonene, er fryktelig ille. Og det har de gjort med mange, mange barn og unge. Og jeg vet om mange som har blitt stoffmisbrukere, spesielt på alder med Marius, for de har blitt sendt på disse ungdomsinstitusjonene, der det har foregått hasj og rusproblemer. Og så har disse kommet inn i dette miljøet, og begynt å ruse seg uten at barnevernet har brydd seg i det hele tatt. Og derfor så sier jeg nå har vi en god sak her som gjelder Ann-Helen Klevstadberget. Og jeg bryr meg virkelig, fordi at hun har mistet denne ene sønnen sin på grunn av barnevernet. Og det er alvorlig. Og vi skal ikke bare lukke øynene for dette her. Og det sitter den øverste ledelse her i landet med Jens Stoltenberg, som trekker i trådene og backer dette barnevernet og dommere og advokater og psykologer opp, betaler dem skyhøyt for å virkelig gå inn for å fjerne flest mulig barn og få satt flest mulig løgner. Og jeg kaller det for løgner på mange av disse foreldrene. Og nå har vi også sett det at de som virkelig er farlige for barna, som pedofile og incestovergripere, de går altså fri. De får kanskje et kort opphold i fengsel eller en liten bot, og ingen mer oppfølging, så de kan gå ut og forgripe seg på flere barn der ute. Og så har vi alle autoriteter som er med på dette pedofilnettverket, som også går fri. Og jeg kommer nå til å bruke mitt emansipasjonfilm, som jeg jobber beinhardt med om dagen, for å sette rette kraftig søkelyset på hva som foregår bak kulissene, blant både barnevernsansatte, miljøarbeidere, politikere, og andre autoriteter der ute, for nå er det de som skal til veggs. For dem har ikke media skrevet for mye om. Men dem skal jeg rette søkelyset på med min filming. Og det jeg vil bare si til alle dere som er med i denne gruppen hos Ann-Helen, og jeg oppfordrer alle andre der ute til å gå inn på denne gruppen til Ann-Helen Klevstadberget, som heter altså Stopp overgrep mot familien Klevstadberget. Meld dere inn der og vær med. Og dere som allerede er der og sier de at det, for jeg har nemlig kommet med en oppfordring om at vi bør gå til stor aksjon, en kraftig aksjon mot dette her, mot denne saken her, for Ann-Helen og familien, og for mange andre tusenvis av foreldre der. Og det er at dere stiller også opp på en aksjon, at dere ikke kommer plutselig og sier at nei, vet du hva, jeg er så opptatt. Og vet dere, jeg har brukt mine egne penger til å stille opp i demonstrasjoner for andre tidligere, for jeg er engasjert i dette samfunnet, engasjert som et medmenneske i andre der ute, andre barn og unge. For jeg vet at jeg selv har opplevd fryktelige ting gjennom systemet en gang i tiden. Og jeg ba en gang om hjelp til et av mine barn som holdt på å ta sitt eget liv, som var døden nær. Og jeg fikk ingen hjelp og sto mokk alene. Og den gangen så tenkte jeg at, vel, da har du valget, Lise. Du kan gå til denne fastlegen din som har tilbudt deg Vival og doppiller. Eller så kan du manne deg opp, og så kan du ta knytteneven din opp, vise styrken i deg, og starte en forening, eller lag, eller gå ut i aksjoner, demonstrasjoner,
og protestere mot dette her som du har opplevd, som du kanskje vil få oppleve igjen. Og det det jeg har gjort. Og dette her har gjort meg beintøff inni meg. Det vil si at jeg har ingen nerver på den måten at jeg gjør det jeg vil gjøre når det gjelder mot urettferdigheter. Ingen kan stoppe meg uansett hva de vil. Så skal de ikke stoppe meg, for jeg vil komme tilbake, og jeg har folk med meg som vil følge etter det arbeidet jeg har holdt på med her, som vet veldig godt hva jeg driver med. Så jeg gir ikke opp, og jeg har den innstillingen også, at jeg min egen lykkesmed. Jeg bestemmer selv farten når det gjelder å kjempe mot diktaturet der ute, for det det vi lever under, et fryktelig diktatur med denne regjeringen. Det ingen demokrati her i landet. Og dette her kommer jeg til å fortsette med, så jeg oppfordrer alle dere andre som sitter på disse gruppene, hold deres ord. Hvis dere går frem der og sier at jeg med, jeg vil være med på aksjon, så still også opp. Vis ansvarsfølelse overfor andre samfunnsborgere der ute, for det det vi trenger nå. Folk som tar ansvar, som ansvarsbevisste, ikke som sover i timen. For da går samfunnet helt ned, jeg vil si på bånd. Det ryker ned til helvete, for det i ferd med det, på grunn av den øverste ledelsen her i landet. Og dere andre som stemmer opp denne regjeringen, som sitter inne på Facebook og klager over barnevern eller hva det måtte være, bare slutt, gå ut av de gruppene, for dere noen dobbeltmoralister. Det det dere Og hvis dere tror det skal bli bedre med FRP eller Høyre, så tar dere skamle feil, for det blir det ikke, for de nemlig enige med Jens Stoltenberg. De med dette her verdensmakt eliteprogrammet til Jens Stoltenberg. De for at vi skal overtas av en verdensmakt som skal ta ifra oss alle våre rettigheter. Og de betaler skyhøye summer til psykiatrien og til barnevernet, FRP og Høyre. De med å backe dem opp. Og det vet dere nå. For hvis ikke vi har hatt Høyre som regjering tidligere, hvorfor har de ikke gjort noe for å stoppe barnevernet? For det var trakassering i den tiden der også. Det var barnevernsovergrep i den tiden der også, som Høyre regjerte. Så hvis dere tror at det skal bli noe bedre under solen med noen av disse partiene, så tar dere skamlig vei. Nei, folkens, våkne opp. Nå det tidlig på tide at vi starter en folkeopinion. En ren folkeopinion. Ikke noe mer organisasjoner her og der. Vi har en folkeopinion der vi samles, og så vi vår egen presse, våre egne journalister og våre egne advokater. Så lenge vi har vett, som mange av disse autoritetene ikke har, i hvert fall ikke på toppen av denne ledelsen, i denne ledelsen her, så klarer vi fint å bruke det vettet og vise vår kampstyrke, som det heter, og gå ut og forandre på dette fryktelige, urettferdige, menneskekrenkende systemet til Stoltenberg og Co.